underveis. Petter I andre sporet. Løypepatruljen langt oppe I Mørdabakken nå, så det skal være rimelig gode forhold. Det kan lykkes med å gå allerede tidlig I Mørdabakken. Ja, Martin lengst bak av de norske. Jeg liker ikke helt det, for han vet at dette hans terreng. Ja, de foran der så jo både Kolonia og Vylegzhanin såpass sterke spurt, så de vel ikke avhengige av å sette I gang rykket her, selv om det var det Dario gjorde på tremila. Nå børjar det. Ja, nå. Inn I Mørdabakken for siste gang, og det trippes der. Lukas Bauer, og det Morris Magnifica I front, og I midten der har Johanna Olsson fri bane for Sverige. Alt tyder på at noen vil prøve denne bakken her til å avgjøre femmila. Han øker farten, Johanna Olsson I midten. Ja, Martin har eget spor helt ut, men han litt på defensiven kanskje bak da, Martin. Ja, det vanskelig å se fra dette bildet om det blir noen sprekker I feltet nedover. Men vi husker Dario Colonia sa at han begynte for langt nede på jaktstarten. Ja, jeg tror de venter til å ha kommet litt over halvveis før de setter inn det siste støtet. Ja, se nå. Se nå. Ja, Lukas Bauer sterk. Colonia I eget spor. Vylegzhanin med. Da kommer Dario. Seilene. For fullt av UL på fem miler opp igjennom Colonia. Og nå må de norske bare gire om og gi alt. De tåler ikke å være noe mer enn 10-12 sekunder bak på toppen. Petter glipper litt. Han ser litt seig ut. Men fortsatt det kontakt med teten. Men går det så fort her nå da? Nei. Nei. Det roer seg. Dette fordel spurterne. Ja, de tør ikke. De prøvde, men det lykkes ikke. Da får vi ikke det støt I Mørdabakken vi kanskje trodde. Ja, men det fortsatt ganske langt igjen. Nå går det inn I det aller bratteste terrenget, og når jeg begynner å flate ut, så kan jeg fortsatt skille en del sekund. Ja, men får de stor nok luke til spurtera herifra opp da? Ja, vi så Sødegren fikk stor luke da. Han spasserer jo selv I front nå, Lukas Bauer. Ja, så Vylegzhanin. Nå går Vylegzhanin. Han sliten, Bauer? Ja. Det som gjør det? Ja, jeg tror det. Vylegzhanin slår til omtrent der han slo til på tremila. Da ble det gull til russeren. Tønseth kommer ut til venstre. Åh, det farlig å slippe russeren her. Vylegzhanin. Ja, Johan Olsson der. De der alle sammen. Jeg synes de norske ser på grensa sliten ut bak der. De slipper mange foran seg. Vi må ha de norske gutta under 10-12 sekunder bak teten på toppen her. Man Hortug 10 sekunder bak nå. Det kan gå. Det en fransk bane, og så det litt bak der norske, så vi må litt fram nå. Ja, Nordtug har kontakt fortsatt nå når vi nærmer oss toppen på Mørdabakken siste gang. Det blir avgjørende nå de neste 300 meterne. Det ingen Wiborgs I siste sving! Vi kan ta innersving I siste sving! Opp med blikket, Niklas! Opp med blikket! Petter Luka! Wiborgs er borte I siste sving! Han sliten her, Nordtug. Han ikke det da? Jo, nå tror jeg han sliten. Men de har muligheten til å være kjent og kjøre inn en del. Det blir spennende å se. Det ikke langt fram. Det blir ikke kjørt der fremme. Det rolig I teten. Han virker ikke veldig sliten også, Petter, der. Nei, han var nok sliten han som alle andre, men det var tydelig at han ville gå over til det sporet som det var flest som har gått I. Det mye bedre glid å gå bak. Til slutt, hva ropte du til gutta her? Jeg ropte etter siste runde at at det ikke var noe luke fremover. Altså nummer noen boards I... V-boardsen, altså den sperringa på siste brua, tatt vekk som kan gå innersving inn mot mål. Ja, det viktig informasjon. Ja. Og de har altså kontakt. Nordtug har kontakt på vei nedover her når det gjenstår cirka 2,5 kilometer. Du skal holde deg på beina nedover her, og selvfølgelig, det ikke så lett med nysnøen og de løse forholdene. Men alle har fortsatt mulighet. Det ikke lenger bak når det kan være mulig. Ja, hvordan tolket du kroppsspråket til de norske I bakken her? Jeg synes jo Petter så sliten ut, selv om Stenberg ikke var enig I det, så synes han så litt seig ut. Men klart nå kommer han I lett terreng, vi vet han kan forsere veldig mye da. Men Vylegzhanin litt overrasket at han ikke fortsatte å kjøre over toppen, han må da merke kjøre han også. Ja, helt klart, helt klart. Harvey en av de store favorittene nå. Jeg synes jo Didrik med fint med fremme da, kommer de andre norske på rekke og rad. Martin Petter. Men det Vylegzhanin og det Colonia og de aller fremst der som kanskje har den beste spurten. Dette kommer til å bli en merkelig finale. Husk at vi har sprintbakkene da, helt på slutten hvor det også kan gjøres ting. Og der det også løst som vi vet. Ja, glipper her Petter. Har han godt nok feste? Han må I hvert fall bare springe de to siste bakkene. Det klarer han selv med litt glatte ski, tror jeg, hvis han har nok ork igjen. Se på Bauer. Han har fått noen meter da. Han har byttet ski og har kanskje hakket bedre glid enn bak der. Oi, oi. Det jobbes tøft bak for å holde følge. Det var ikke noe dårlig taktikk av Bauer å gjøre det når tempo blir holdt nede ut på den siste 5 kilometer. Siste sjanse å få noe drikke, det det ingen som vil ha.
Se her hvordan han glir. Men det fortsatt et stykke igjen til mål. Vi har passert 47 kilometer altså. En lang 5 mil, 2 timer og 20 minutter allerede. Södergren fortsatt bra med fremme der, men han skal ikke være rask nok inne på oppløpet. Skal denne motbakken opp mot Dalastuga nå. Og det noen meters ledelse for Lukas Paver, som ikke har en internasjonal titel i et mesterskap. Han vunnet Tour de Ski 2 ganger, han har sølv i VM, han har sølv i OL. Og Willek Schanning her, han rapp, altså. Se på mannen i andre posisjon. Han ser sterkere ut enn lettbeint Bauer. Han har en god spurt, Willek Schanning. Spørsmålet er for løst for russeren, at han kommer til å trampe gjennom løsnøen. Willek Schanning, Olsson og også Colonia ser bra ut. Jeg synes Martin nå kom fint på utsiden i andre sporer. Ja, i rygg på Rikardsson der, godeste Martin Jonsrud Sundby. Og Alex Harvey ser det bak der, han fortsatt litt redd. Han liker disse slake motbakken, han liker å lange ut i diagonal, og det får han nå, Lukas Bauer. Ja, går elegant diagonalgang på en litt spesiell måte, men det passer han ideelt. Sitter nesten litt bakpå i frasparkene. 2,2 kilometer igjen, og Northug forbi Dyrhaug. Martin kjemper bra her, jeg synes han har klart denne femmila veldig bra. Jeg stått opp nærmest fra sykesenga og går inn og gjør en god femmil. Ja, det går raskt ned til sprintpakkene nå, Morten. Kan man legge 10.-15. posisjon inn der da? Ja, det skummelt. Vi vet at Bauer har en liten fordel, som han nå er i tet, så har en liten fordel. Han har fersk smordning under skia. Jeg kan si at løypepatrillen med 4 løpere går inn i den første sprintpakken akkurat nå. Og de gutta her opp mot 48 kilometer har de passert nå. Åh, det stille før stormen. Det kjempeforventning her inne på stadion. Og det en liten luke bak Colonia. Ja, så ser vi utsikten fra smørbussen der det norske teamet følger med. Og så er det sånn at vi kan ikke legge vanlige spurtkriterier til grunn med de forholdene som er nå. Vi får en annen spurt enn vi noen gang har hatt før. Det kommer på slutten av FM-mil, og så løst har disse aldri løpere spurt om når det gjelder VM eller OL-gull. Det har gått i 2 timer og 22 minutter. Og det er en haug med sukker som venter her borte i bakkene. Kanskje selv en Johan Olsson kan være rask nok til å ta medalje når det er så løst. Jeg synes jeg er litt langt bak den norske gutta. Har de god nok gli her nå? Jeg håper det. Og vi fort inn her med Lukas Bauer, følges av Willek Schanning som virker umåtelig pigg. Går inn på valg nå, om 15-20 meter så går de inn i den første sprintpakken, den nest siste skikkelig bakken i løypa. 1 kilometer igjen. Og hvor er en liten luke fra Colonia ned. Og hvor er Norge? Det er 4 av de store, store kanonene som går først inn i bakken her nå. Bauer, Willek Schanning, Johan Olsson og Dario Colonia. Den beste spurteren normalt sett er Willek Schanning, og han har krefter. Petter Prøve heter venstre bak. Sundby slår til høyre i bildet. Nei, Martin Jonsrud Sundby går veldig fort i denne bakken her nå, og de spinner der oppe i løsnøen. Fortsatt Lukas Bauer i tet, og hvor kommer Martin? Han er ikke langt bak, han er bare snøt et par sekunder fra bronsemedaljen nå. Ja, i rygg på Colonia, strålende godt i bakken her av Martin Jonsrud Sundby. Det virker som han har krefter. Verre ser det ut for Northug. Jeg tror heller ikke Didrik Tønseth kan komme helt opp til medaljen nå. Kan Jonsrud Sundby komme tilbake fra sykdom og ta medalje? Og det er ingen spøk å kjøre denne utforkjøringen nå med disse trøtte beina, og så løst. Full konsentrasjon her nå. Oi. Ja, Martin har faktisk mulighet på medalje. Martin er på skudd opp. Og Harvey er med. Harvey er like bak Martin. Jonsrud Sundby går opp på siden. Og fremme der så måker Lukas Bauer på foran Willek Schanning. Og Dyrøv er i trøbbel bak i gruppa. Tønseth har kanskje for langt frem han også. Ja, Northug er med. Ja, Petter er med rygg på Harvey. Han er med. Det blir en liten luke fra Willek Schanning ned til Johan Olsson. Og så Harvey, så Harvey. Han kommer sterkt her, Harvey. Og Petter! Ja, Petter kommer! Han har noen krefter på lager! Han har noen krefter på lager, der han er med! Han er femte mann over toppen nå, Petter Northug! Han er cirka 3 sekunder bak Bauer og gullet nå, Petter Northug! Han har ventet så lenge! Er det tiss nok? Kan fortsatt gå, men det er fryktelig løst i den bakken, og det er løst inn på stadion her. Ja, går for sitt fjerde VM-gull, for sitt beste mesterskap noensinne, og blir hindret av Colonia, som holder på fallet. Forbi Colonia. Det er så vidt Bauer holder seg på beina. Ja, Northug oppe på fjerde. Og det er ikke de raskeste han har foran seg. Både Olsson og Lukas Bauer må være mulig å spurte ned. Han kan klare det. Ja, han kommer her inn mot hesteskoen. Han har kontrakt.
Og Bauer sprenger. Nå jo sporet borte her. Det skiflet på plassene. Ja, han har mer å gå med. Han kommer fort. Han går forbi Johan Olsson. Jeg tror han kan klare det. Han I rygg på sin argeste rival, Willek Sjannin. Skal Petter Northug ta sitt fjerde VM-guld på femmil her? Ja, Willek Sjannin har blitt to ganger nummer to bak Northug I VM på femmil. Han tre ut for her. Det mulig å spurte forbi to mann på dette korte oppløpet? Lukas Bauer leder, og så får Willek Sjannin. Og det noen spor for Northug? Ja. Han går imellom. Han går imellom de to. Han kommer det. Han kommer. Northug tar det til. For første gang I dag. Han tar det. Petter Northug blir VM-kongen igjen. Hans fjerde VM-guld I fallen. Hans beste mesterskap. Det mulig? Han fornetter seg aldri. Petter Northug for et skiløper. Fire guld. Fire guld. Ja, det femmilskongen han har blitt også nå, Petter Northug. Oi, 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 for en finale. Den der trodde vi ikke Petter kunne hente inn I noen løse, håpløse forhold. Så spurte han fortest der også. Bauer blir to I en spurt. Olsson blir tre. Og for et VM Petter Northug har hatt. Det bare å ta av seg hatten. Han I ferd med å bli en av de aller største skiløpere gjennom tidene. Nå han matcher både Bjørn Dæhlie, Sixten Jernberg og Gunde Svan. Ja, nå han den eneste ved siden av Sixten Jernberg som har fire femmilsguld I mesterskap. Ja, tre VM og dette OL-guldet fra Vancouver. Tønseth blir åtte, Sundby blir 11 og Dyrhaug 14. Men se på Northug her, vi får håpe det godkjent å gå mellom der. Han forstyrrer dem vel ikke? Ja, det det som på, at han ikke gjør det. Han vel ikke borti. Ja, nå må Bauer gå ut I sporet der. Ja, det tror jeg går fint. Ja, det går fint. Og Willek Sjannin har tapt for Northug I sånne spurter før. Ustoppelig på et oppløp, selv etter fem mil. For en mental kraft han viser her. Man har ventet lenge. Han så seg ut oppe I Mølabakken, og han var I dårlig posisjon inn I sprintbakkene. Og se på Johan Olsson, hva som viktig her kaster seg inn foran Willek Sjannin. Ja, det var imponerende. Og Lukas Bauer tar sitt tredje mesterskapssølv. Og det var nære I antagelig hans siste mesterskapsløp. Han blir nummer to I en spurt. Det sier litt om forholdene her. Ja. Oi, oi, oi. Ja, det ble I hvert fall en artig finale på det hele. Etter en litt traurig og merkelig femmil. Mange av de vi trodde som favoritter på forhånd gikk jo bra tidlig, men så kom jo snøværet. Det ble en parodi I mange mil her, og det gjorde at spurtkanonene kunne komme fram på slutten igjen, til tross for løst og tungt føre. Ja, vi stilte spørsmålstegn ved distanseformen til Petter Northug, men så fikk han fem mil akkurat sånn som han ville, og så plutselig så han der, og så vinner han. Nei, det helt utrolig. Hva sier Northugs trener nå? Ja, vi har sett helt magiske scener her på toppen av Smøret.